Vi skal straks få høre telefonsamtalen. Apropos, skulle en nær sagt, Trude Sagen har blitt utsatt for et overgrep, i hvert fall ifølge henne selv. Jeg hørte overhørte samtalen du hadde med en tidligere dag. Fikk du lov å høre gjennom en gang før vi skulle sende, eller? Ja, for du tok det opp, og så tenkte jeg får høre, men dette hørte så alvorlig ut. Ja. Svar ikke så alvorlig allikevel. Nei, men det er jo litt sånn, husk på at 9 av 10 kvinner har blitt voldtatt. Nei, det tror jeg ikke noe på. Det står det i avisen. Nei, det er ikke riktig. 9 av 10? Var det ikke? Nei, 1 av 10 da. Da ble jeg nesten litt skuffet at ingen har prøvd seg på meg en gang. Nei, ja, Tore, 1 av 10 da. Jeg tror ikke 9 av 10 kvinner har blitt oppfatt. Ok, 8 av 10 da. Nei, jeg tror ikke du skal sitte og gamble og så sette penger på det. Lager du statistikk selv? Ikke lag statistikk selv, det er det dummeste du kan gjøre. Det er mange som gjør det. Mange som gjør det, dessverre. Hallo, det er Tore. Jeg har prøvd å få tak i det. Du må jo pelle opp rørene og ringe deg, for bankeren. Åja, har det skjedd noe, eller? Åja, skal jeg love deg. Jeg har blitt seksuelt trakassert i helgen, så det er ikke noen dans på tullebaner akkurat. Nei, hva er det som skjedde? Nei, altså, tyrkeren hadde en kurderkompis på besøk på fredag, satt og så på guldrekka med Nummis og Rønnis. Ja, men Senkvel er vel ikke en offisiell del av guldrekka, trodde mor? Det spiller ingen rolle. Alle kan ha sin egen guldrekke. Det er guldrekke hver dag på alle kanaler. Bare fordi du jobber i krinket, så har du ikke monopol på guldrekker. Altså TV3 i kveld, NCSI Los Angeles, Masterchef Norge, svenske Hollywoodfruer, Kongen av Queens, Paradise Hotel Sverige, lukket visning. Det er en skikkelig guldrekke, skal jeg fortelle deg. Ok, men du ble altså seksuelt trakassert under Senkveld med Nummis og Rønnis? Ja, for helsike, Tormann. Må jeg hellere på en tampak som mater inn i kjøttgrøtteret, Tore. Jeg er et viktig, men jeg er et fucking viktig. Ja, ok, hva skjedde? Ja. Dusja, og så smurte meg inn med olje i gangen da kameraten skulle på doss, og så ba jeg om å ta litt olje på hendene og sjekke ut om jeg hadde en kul i brøstet. Jeg hadde kjent liksom en kul i brøstet tidligere på dagen, da, og ville få det bekreftet, da. Det høres jo mer ut som en liten flørt, da, Trude. Skal jeg være helt ærlig? Få en fremmed mann til å massere brystene dine mens Ømer sitter seg på Senkveld? Hva i helsike er det du antyder, Tore? Nei, tror du kanskje ikke det er lurt å la Ømer kjenne etter kuler i brystet og ikke en av kompisen hans? Altså, bare fordi han er en kurdisk flyktning som har sittet i transittmottak i 7 måneder og som aldri har sett en naken haugensua-baby i hele sitt liv, så skal han tillate seg å nappe i brystvortene mine så de blir stive som 2 kikkerter. Altså, hvis han får noe glede av å rømme pattene mine i jakt på den forferdelige grusomme brystkreften, så bjuder jeg på. Jeg bjuder på! Men da får jeg herren flytte meg hver grenser. Og hvis jeg sto der, så tror du ikke han stakk tunga seg inn i kjeften på meg og begynte å kna rumpebønsa mine som det ikke var noe morgendag? Ok, hva skjedde så da? Det som skjedde var at han fikk en bul på buksa. Ja, den stakk seg langt over grensa til Irak, for å si det med en metafor. Jeg skjønner. Det er jo ikke respekt for noen grenser, det er kurdere. Nei, det er kanskje på tide at de får seg sin egen stat. Jeg skal love deg! Men det er vel egentlig ikke noe seksuell trakassering dette her, Trude. Du la litt opp til det. Eller blir det feil å si det, eller? Nei, du har rett som bare faen, Tore. Jeg ser det mye enklere å fortelle Ømer at det var et overgrep enn at jeg var med på det selv. Han blir så jævla sjalu og romantiske tyrke, faen. Jeg har dårlig samvittighet. Jeg vil stimulere den i både huet og ræva natta lang som en diger plass til på såret. Ja, gjør det da, så blir den sikkert glad igjen. Du har rett, Tore. Det er rart med det, som er sånne enkle sjeler, disse tyrkere. Kjøp en bakse Pepsi Max og noen kjøttdeig med vann og salt og ost og saus og rømme og noen grønnsaksdilda, så de skal med Vektakorama i firedraget. Ja, men det er ybefett. Så deilig, Tore! Ja, vi ses da. Ja, ses jeg glad i deg, Tore. Jeg er jævlig glad i deg, jo. Det er helt forbannet sikkert. Ha det.